Ok, folkens, vi tilbake igjen. Det er en stund siden sist nå. I dag så fisker vi lokalt. Jeg har syklet litt rundt fordi at bilen min ikke funker, og det er ikke sånn super mye penger på kontoen min akkurat nå, så jeg får heller ikke fiksa den enda. Så da må vi bare ty til sykkel, og det kan funke like greit det. Så planen i dag er haspelfiske. Det er jo ganske kaldt ute nå, og det begynner å bli litt sånn dødt i havet. Så planen er å bruke veldig mye forskjellige sluker, bytte farger, bytte type baits egentlig. Se hva vi kan få. Og så oppfordrer jeg til å bli til slutten av videoen, fordi at jeg har en ganske kul plan som jeg synes dere skal få vite. Til dere som ikke følger meg på noen andre plattformer enn den her, så har jeg en nyhet som kan gjøre den kanalen her og alle andre kanaler litt fetere. Og ekstremt mye mer videoer kommer til å komme de neste månedene fremover egentlig. Så bli til slutten og følg meg med videre. Følg meg på alle plattformer hvis dere synes det er greit. Men nok om det, nå fisker vi litt. Ok, så den første jeg skal teste i dag, det er en Power Sandeel fra Berkley. 15 cm, 20 grams. Curly tail. Her er problemet med at det er steinrøys. Går rett i bånd med en gang, og kan huke meg fast i ting. Det er ikke bra. Viste den på første forsøk nå, det er litt kjipt. Der fikk vi den løs. Lucky! Ok, da må vi kanskje ikke la den synke så langt da. Så er det noen som da spør hva slags stang jeg bruker til sånn type fisk som det her. Den stang her har jeg egentlig kjøpt i forhold til havabbor. Men den funker også til det her fisket her. Det er en Rapala Distant Shore, 7-28 grams. Så den tåler litt fight, og så er den god å kaste med. Det er sykt kul ganger på den her da. Ok, jeg har hatt 5-6 kast med den her. Gidder jeg ikke å fiske mer med den. Tester bare en ny farge. Lys farge mot lys himmel. Kan jo være litt vanskelig for fisken å se også. Så jeg prøver den med litt mørkere farge i stedet for. Fisken er jo som regel under kroken i mitt hode. Så la oss se en krok som er mørk mot en lysere himmel. Kanskje funker bedre. Nå bytter jeg til Savage Gear Sandeel i fargen Kaki, 15 grams. Den her har fått den kroppen her, det kan dere se, at den begynner å bli slitt. Jeg har en kropp til, men takler 1 eller 2 kast til den her. Den er litt mindre, litt lettere, så vi kan fiske den litt saktere på dypere vann. Let's go! Napp allerede. Så til med fisken så vidt det var. Så forsvant den igjen. Prøv et kast til da. Men ser dere, det hjelper å bytte bait. Nå var det i hvert fall noe som var interessert. Det var det ikke på den andre. Den var hvit. Den her er jo brun. Og litt mindre. Se om det biter på noe nå da. Allerede klart å fått napp i hvert fall. Nå fisker jeg ganske sakte bare langs den fjellkanten her. I håp. Der var det noe som etter igjen. Igjen, det er en lyr. Ser den fremdeles. Ok. Får vi ta et kast til. Da var det rett foran oss her. Et kort kast her, se om vi kan få lurt den opp til overflata. Der var den igjen. Hva er det der for noe? Hva var det for noe? Det er sånne smålyr som ligger akkurat på nedsiden av den kanten her. Ja, det er sånn nå. Nå, folkens. Ok, nå har vi en greie her. Nå har vi sett at det er ganske interessant med den Savage Gear Sandeel. Men det er ikke interessant nok til at de biter den helt, de bare nibler litt. Da har vi noe som heter gulp. Det er lukt og for så vidt smak, som trigger alle sansene til fisken omtrent. Det her er ikke farlig for fisken, det er ikke farlig for naturen. Dette her er helt innenfor på en måte å bruke. Smører vi litt på den. Det her er også UV, så det blinker litt ekstra når
i vannet, mer enn her. Da får vi se om det har noe å si. I stedet for at fisken bare nibler, sånn som du ser at den gjør av og til på halen og sånt nå, bare tygger svidd på halen, så kan det være nok til at den trigger alle sansene til fisken, som gjør at den biter på. Da prøver vi med det nå. Se om vi får, om fisken biter, i stedet for bare å nappe litt av og til. Der satt den. Å nei, å nei, å nei. Under fjellet. Det var det jeg sa, nå kaster den bare rett på nedsida her. Ja, nå er det flere fisk som følger etter her også. Sjekk det. Ganske fin berggylte eller hva det er for noe som følger etter her. Der har vi en. Jeg fikk tak i fisken her. Med litt gulp så hjalp det. Smørte litt gulp på sandillen. Og så beit det på. Snakkes! Det er bra. Og når jeg fikk den lyren her nå, så følte det også med ganske stor berggylte. Pluss en annen fisk som jeg ikke helt klarte å se. Jeg så bare skyggen av den. Så jeg tenker vi kan gjøre et par forsøk til. Jeg på å kaste rett på nedsida av kanten her. Ok, skal vi se da. Om det biter noe på igjen her. Rett på nedsida av kanten her. Med gulp, lukt og smak tilsetning på den jiggen her. Det er ikke sikkert det var det som trigget, men ikke sant. Med en gang. Nei, det glapp inn! Det er litt sånn skummelt, for at det kan være at hvis jeg slipper den helt ned til bånd, sånn som jeg gjorde nå når jeg fikk den opp igjen, så kan det være at jeg sklir mellom to stein nå, for eksempel. Men vi driter i det. Nå går vi bare rett til bånds. Det er der. Og så er det på! Fy flate. Hva er det her for noe da? Må klare å komme oss på andre siden av den kanten her. Det er den som tuller litt med at fisken kan... Oi, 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 oi. Fisken kan komme seg av gårde. Sjekk den, ja. Det var den bergylta jeg så i sted. Oi, oi, oi. Den er tøff. Se om jeg klarer å få den. Den er ganske sterk også, faktisk. Jeg har litt slakk på bremsen. Sjekk den, da. Den er stilig. Ok, prøv å få den opp i hoven her da. Fort som rakkeren. Slippe den ut igjen. Det er en sinnssykt kul fisk da. Fy flate, sjekk den. Den henger ikke sånn kjempebra, så det kan faktisk være at du mister den. Så jeg tuller for mye her. Den så jeg faktisk svømme vekk herfra i sted også. Jeg trodde jeg slakket bremsen mer, men jo, kanskje ikke det. Der har vi en hoven. Det er en kul fisk. Det var sikkert samme som tok 2 ganger på veien ned nå, helt i bånd. Sjekk den da. Sjekk den hannekammen. Det er en kul fisk. Se på øynene på den. Allah, den ser på meg. Sinnssykt kul. Vi slipper den ut igjen. Dritfett fisk. Det er en leppefisk. Ganske tung også, faktisk. Og veldig sterk. Ha det! Kult, ass. Prøv en gang til, da. Slippe kroken bare rett ned til bånd hele veien. På nedsiden av den kanten her. Det virket som at det var en fest der nede. Jeg vil bare si til dere som ser på, av og til så får jeg kommentarer her og der folk er litt sånn, hvordan i huleste, hvorfor får du så mye fisk? Hva bruker du? Hvordan kan du få så mye fisk på den tiden her og sånn? Så dere er klar over det. Det er dere som følger med på video på enten av meg eller andre folk på sosiale medier. Det er ikke sånn at vi får fisk hver eneste gang vi er ute, men sånn som for min del, jeg fisker ganske mye. Og av og til, sånn som nå da, fikk jeg 2 fisk på rappen her. De kan jeg jo dele ut, altså legge ut 1 fisk i dag og 1 fisk i morgen for eksempel.
Så for noen så ser det kanskje ut som at jeg får fisk hver eneste gang jeg er ute og fisker, men det er ikke sant. Dere må ikke tro på alt dere ser på sosiale medier. Det her er nok kanskje min 5. dag der jeg ikke har fått fisk. Jeg har hatt 3 dager ute med Jonyboy, der vi har prøvd å fiske etter sjøørreten, og ikke fått noen ting. Den ene gangen fikk Jonas, altså Jonyboy, fikk sjøørret på første kast. Det var hans første sjøørret noen gang, så den videoen kan dere faktisk se her. Hva var det jeg sa? Høyvann er bra. Høyvann er nydelig. Se her. Nydelig sjøørret. Så mye. Første kast. Yes! Og så hadde jeg 1 eller 2 dager imellom der igjen, der jeg fisket, og fikk kun 1 fisk. Den videoen kan dere se her. Sjekk den her. En sinnssykt kul fisk. Kjempefin. Den slipper vi bare ut igjen med en gang. Jo, tilbake til dypet. Og så har vi i dag da, som kanskje er 5. dagen, uten fisk. Så ikke tro på alt dere ser på sosiale medier. Man får ikke fisk hver eneste gang, og det er veldig greit å ikke få fisk hver eneste gang. Selv ikke proffe får fisk hver eneste gang. Og nå er det litt tregt på den tiden her. Nå begynner det å bli kaldt, og ja, vi er jo i midten av desember. Men så kan man være heldig. Sånn som i dag fikk jeg 2 fisk på rappen her. Men nå har jeg stått i 1 time da, cirka, og fisket uten fisk, bare napp. Så fortsett å prøve å fiske, og hvis dere ikke får fisk på 2, 3, 4 dager, så er det helt normalt. Ikke bli lei dere for det, og ikke stress for det. Bare fortsett. Og det skal vi gjøre nå. Skal vi se om vi kan klare å få enda en fisk på Nessia-kanten der. Det virker som at det var party. Ok, prøver igjen da. Hiver bare rett på Nessia-kanten der. Og la den bare synke til bånds, gamble på at den ikke henger seg fast, og håpe på at fisken tar den før den henger seg fast. Let's go. Nå har vi fisket en stund, så fant vi ut at her var det ganske mye fisk rett foran snuta på oss. Vi må bare tørre å gå helt ned til bånd. Oi, da hang vi oss. Hang faktisk snella seg opp. Da tar vi et kast til. Jeg er ganske dårlig på å vedlikeholde en snelle her faktisk, så det er litt dumt av meg kanskje. Se, nå er vi i bånd her. Kanskje jeg har tatt alle fiska. De har snakket med hverandre og sagt at jeg gidder ikke å spise det drittet som kommer ned fra båttoppen der. Det er bare lureri. Prøv igjen. Vi fikk jo lyr der nede og den berghylta nå, så kanskje vi finner en hval. Det er det neste på lista. Ok, der er vi i bånd. Nei, det var kanskje den ene berghylta som tok i stad. 2 ganger. Jeg har allikevel troa på at det kan være flere fisk der, så jeg har lyst til å prøve flere ganger. Ganske gøy. Det er en berghylta, en beit jo på vei ned tydeligvis, for jeg kjente jo ikke det før jeg stramma og dro opp. Nå tror jeg har sagt ifra til hverandre her at kommer det en liten brunaktig fisk nedover i sånn rar gange, ikke spis den. Det er en sånn tulling i grønn jakke som står på toppen her og med en krok. For å vise det fram til kamera. Den dumme fyren med grønn jakke, den fortsetter å kaste på samme plass, den. Jeg så fisken før dette på vei ned. Der er den, der er den. Kom igjen. Kom igjen. Jeg så deg. Jeg så deg. Nei. Jeg så bare det blinka i det den var på vei ned. Prøv igjen. Kastet litt lenger ut, og så lot den drive sakte. Jeg holdt det egentlig bare foran lina litt sånn. At den fikk litt mer vinkling mot oss. Skrått nedover, og så slapp jeg den rett ned. Der sitter den. Nei! Mistet den. Ok, prøver igjen. Ser ut som det har funket den metoden her. Kaste litt ut. La den synke rett ned. Holde litt på lina. Så får den en annen vinkel. Og så slipper den etter bånd. Stramme. Opp. Og der sitter en fisk. Nei, mistet den igjen! Hva er det som driver og kødder? Ok, alle gode ting er 200. Prøv igjen. Jeg har funnet metoden. Nå folkens, nå skal vi få en fisk til her. Nå skal jeg prøve det litt til. Der! Nei. Den er det fart i. En liten lyr der også, men den var litt... Du må faktisk få lov til å gå litt, hvis ikke kommer det til å gå galt. Funket det faktisk den metoden her da? Den var mindre lyr nå
enn den som vi så i stad, eller den som vi fikk i stad. Men det var litt mer futt i den, i hvert fall akkurat i starten. De har som regel ganske mye futter i helt i starten når de skal komme seg vekk og ned fra den kroken de har i munnen. Og så gir de på en måte bare opp litt grann. Hvordan er det du henger da? Du henger ikke sånn superbra. Klarer vi å få det inn uten å miste det? Ja da. Jo da, du henger bra du. Liten tass. Bare vær kjapp med det. Sprek, liten tass. Ut igjen. Bye bye. Frisk som en fisk. Så lenge man er kjapp nok, det har jeg sagt tidligere også. Hukk når du får fisk. La den ligge i hoven så lenge som mulig, frem til dere eventuelt er klare til å avkroke den. Og hvis dere, spesielt på sommeren da, hvis dere har en lang kamp med en sjøørret for eksempel, hvis dere bruker lang tid på å få den inn, så er det lurt å la den ligge i hoven i vannkanten etter du har fått den i hoven. Bare for at den på en måte skal få pusten sin tilbake og slappe av litt, før du eventuelt skal ta den opp og vise den til kamera. Sånn, da. Sjøørreten er jo, den tåler litt mindre på en måte etter en lang kamp. Kult. Jeg tenker at det er en god tid til å fortelle om det jeg nevnte i starten av videoen. Det er nemlig det at hvis ikke dere allerede vet det fra forrige videoer eller fra andre kanaler jeg har nevnt det, så er jo nå huset mitt solgt. Så planen nå er så klart få rydda ut av huset, gjort det klart, det er et par måneder til overtagelse, og da står jeg uten hus. Så da skal jeg kjøpe meg en bil og en camper, og så bruke 100% av tida mi til å lage videoer til dere. Så etter nyttår nå, og fra våren og ut mot sommeren, så kommer jeg til å flytte inn i en camper og bo i denne 100% og fokusere kun på å lage videoer til dere. Da blir det fiskevideoer sånn som det her, eller så blir det fjellvideoer, teltvideoer, fiske på vidda-videoer, møte andre folk og bli med de på fisketur for eksempel. Så dere burde følge med på den kanalen her, for den kommer til å bli veldig mye mer aktiv enn den er nå. Og vi kommer til å oppleve mye rart, og jeg skal prøve å holde alt så ærlig som mulig. Jeg vet jo at det kommer til å bli ganske vanskelig og vrient og skummelt, og til og med kanskje ensomt å bo i en bil alene. Jeg har planen å få tak i en hund. Jeg har hatt hund tidligere og savner å ha hund, så det vil jo hjelpe veldig på det å kunne ha med seg en kompis konstant. Da. Det kommer til å bli helt vilt. Jeg gleder meg sjukt, og jeg er livredd. Men sats på at det går, så gjerne del det her til så mange dere kan. Fortell om han der tullingen som driver og fisker og snakker om natur og sånt noe. Om dere er interessert i fiske eller natur eller ikke, eller om dere bare synes det er hyggelig å ha på som bakgrunnsvideo eller hva det enn måtte være. Del det til så mange dere kan, fortell det til venner. Selv om jeg ikke legger ut så mye akkurat nå, så kommer jeg til å legge ut veldig mye mer etter hvert. Så setter veldig pris på alle kommentarer jeg legger igjen, både her og på TikTok og Instagram og Snapchat. Og Snapchat er jo den appen jeg kommer til å bruke aller mest i forhold til det å vise eller fortelle hvor jeg skal, kanskje stille spørsmål til dere hvor skal vi dra neste gang, og eventuelt nå da, som vi nærmer oss til at vi etter hvert skal kjøpe en bil, finne ut hvilken bil vi skal ha, hvilken farge skal vi ha. Når jeg sier vi, så mener jeg og dere. Så følg meg på den gule appen nå, der kommer jeg også mest sannsynlig til å vise mest av sånne ting som det her først, før det blir lagt ut noen annen vei, fordi at det er veldig mye enklere for meg å legge ut der. Så det her kommer til å bli dritfett. Vi prøver et par kast til nå, så ser vi om vi får noe før kvelden er omme. Ok, det har funket bra så langt, og kaster ut her, så gjør vi det på nytt. Så holder vi foran bremsen litt, eller sena litt. Så den synker en litt sånn rar, ikke bare rett ned. Litt vinkling på, og så slipper vi helt ned til bånds. Har ingen interesserte. Jo da, det er en liten... Oi, se på den. En annen type berggylte enn vi fikk i stad. Og der sitter den! Fy flate! Se der, kommer en til fra bånden der. Ser dere det? 2 berghylter. Det er sånn veldig typisk berghylteplass da. Fjell og stein og sånn. De er spreke de her, altså. Og så skriker de til alle vennene sine, så det kommer flere berghylter opp fra bånden der, når de ser at den her blir dratt i gang. Det er rimelig lik som den fikk i stad, men det kan være så klart det finnes andre, eller flere typer her da. Eller flere kompiser. Der sitter den.
Fy flate, det er en rå fisk, ass. Sjekk den. Med ordentlig hanekam. Det er litt som en sånn saltvannsabbor, nesten. Med hanekammen der. Det er en leppefisk. Veldig sjelden jeg får det. Kult å fiske på den måten her, egentlig. Ok. Da har vi den igjen. Kul fisk. Klipper kjapt ut den, for jeg brukte litt lengre tid på å få avkrokka. Jo! Frisk som fisk den der også. Kult. Ok, jeg tenker vi gir oss for i dag. Det var kult fiske. Det er sjelden jeg fisker leppefisk på den måten her, og de er jo hylspreke. Det var veldig fine som det var også, ganske store. Plutselig så treffer man Mattia. Man kan jo bomme totalt og ha 2 timer uten noe fisk. Og så plutselig kan man ha en halvtime med ekstremt mye fisk på akkurat samme plassen, så det har veldig mye med tidevann og lys og farger og hva enn man måtte bruke. Så husk å bruke skift sluke hvis dere ikke får noe. Skift farger, prøv forskjellige ting. Fisk på forskjellige måter, fisk kjapt, fisk sakte. Nå fikk jo jeg fisk på egentlig kun når sluken var i bånd først. De 3 siste fiskene jeg fikk var jo, de beit jo i det sluken traff bånd egentlig. Så prøv mye forskjellig. Følg meg her, del det videre. Digger dere. Vi snakkes neste gang.